cool. You hurt me, and you made me cry. But if you leave me, I was gonna die. Jeg gikk i klasse med deg i første klasse. Og vet du hva? Jeg er nettopp din oldemor. Det går en stund av slitere fra verksted og kontor. I huset venter fruen, og på kjøkkenet står mor. Vi får som blir vi jenter siste kjans å gå i hekseland. 10,000 majonetter smeller inn i tusen hjem. Litt tett i bjørn i senga, og små ting å vise fremme. Vi kom til Leksand.